ideen om en nærradio, hva syns du om det, Tommy? Jeg syns det er veldig bra, ja. Jeg tror at med våres radio så kan mange tørre å komme til oss og si hva de har på hjertet. Og det høres også bra ut. Rett ned for Botanisk hage på Tøyen ligger kaféen Det grønne hjørnet. Her tilbringer Børge mange dager for å holde seg i rusfri aktivitet. Børge er nemlig tidligere rusavhengig, men har de siste 13 årene vært deltaker på aktivitetssenteret Safir. Selvsagt formes man av hvem man er og sin forhistorie, men det er jo tross alt fremtiden man må fokusere på. Børge vet hvor vanskelig det kan være å holde seg rusfri, og vil dele sine erfaringer for å hjelpe andre. Derfor vil han nå starte opp med radio på Det grønne hjørnet. Hvis det blir tilfelle at vi skal ha en radio, så skal det jo være veldig mange forskjellige som skal få lov til å uttrykke seg om sine problemer i forhold til det at vi er et sted hvor vi skal lære å være, og i tillegg forholde oss til at alle som kommer hit har et eller annet forhold til rusproblematikk. Og sånn sett så er det jo ingen av oss som er perfekt. Vi har alle sammen et eller annet lite, men det er jo ikke dermed sagt at vi prøver å fokusere på det. Vi prøver jo heller på å fokusere på det å kunne ha en eksistens sammen. Det jeg hører du prate om, er jo det liksom, hvordan en radio kan være med og styrke det opplegget du allerede har her på Safir. Ja. Noe som er viktig for Børge er å få med flest mulig på radioprosjektet. Derfor vil de nå lage noe som kan vises frem for resten på onsdagslunsjen. Men de har lite erfaring og kort tid på å få det til. Ja. Og begynner dere med radioopptak nå, eller? Skal vi gjøre det da? Og da trykker jeg liksom der da. Se her. Her er en av og på-knapp. Den der. Henrik, du må ikke gå enda. Der. Og så trykker du. Er det to ganger der? Enjoy recording. Der. Nå tar han opp. Så vær så god. For meg som er helt blå på alt som har med radio å gjøre, og som bare har sett at andre har utført det, så er det jo litt jeg har jo ikke noe sånn der teknologisk forståelse av hva som egentlig foregår, og for meg så virker det jo veldig stort, men liksom med hjelp av Tony her, og jeg vet ikke hvor mye han har liksom erfaring med radio, men liksom han har null i erfaring når det gjelder radio. Det er onsdag, og det gjøres klart til lunsj på Safir. Børge har planlagt hva han skal si for å få med seg flere på radioprosjektet. Nå gjenstår det bare å se hvor mange som møter opp. Men vi vet jo foreløpig ikke om det kommer noen, spesielt siden det er regn i dag. Det bruker dessverre å være sånn at når regnet setter inn, så er det jo litt mindre publikum som dukker opp da. Ja, David? Jeg skal presentere noe. Ja, jeg har noe som å si. Hallo. Hallo. Unnskyld. For seks-syv uker siden så kom det en slags idé i meg. Ideen er så enkel som å eventuelt klare oss å starte en nærradio og på grasrotsplan eller på lavterskelnivå. Så da håper jeg at jeg har flere med meg her som kanskje har lyst til å delta på det, og det er jo som jeg sier lavterskelradio som skal podcastes etter det jeg forstår, og jeg er såpass amatør at jeg nesten ikke vet hva det er engang. Takk skal du ha, Børge. Til tross for regnet møtte mange opp på lunsj. Børge er strålende fornøyd og er lett over at radioideen ble så godt mottatt.
Tiden går ikke, den kommer. Ja. Det er samisk, sånn, samisk alltid det. Ja.